Ja, skont. Ge meg godten baken. Det klart for kamp. Kino kamp. Kinokampen, we're back. Denne gang, det en ny superhelt edition. Vi har skrumpet det inn til Marvel, og kun Marvel. Så dette blir spanende. Marvel har etter hvert en god del filmer som de har kvernet ut i løpet av årene her. Så nå skal vi sette noen disse her under lupen. For vi kan ikke ta med alle, så hver av alt sine ting utenfor hva spørsmålet mest her nå stille. Så nå tenker vi hive oss rett ut på første spørsmål. Det da casting. Casting en stor ting i Hollywood. Du har casting director som går leit og åpner mente etter visse roller. Noen ganger treffer de bra, noen ganger treffer de dårligt. Og det er vi på jakt etter nå. Hva er den beste castingen som er gjort av en Marvel-helt noensinne? Lloyd, vi begynner med deg. Vi begynner med meg, ja. Jo, takk, takk. Det er litt. Jeg har valgt... Jeg valgte et lett valg, egentlig, føler jeg. Jeg valgte Robert Downey Jr. som Iron Man. Den personen som har vært i Marvel-universet ganske lenge. Han har egentlig lagt Marvel-universet, sånn som jeg ser det. Jeg tror ikke det har vært så mye av alle filmene, og storsatsinger hadde det ikke vært for gamblingen med å putte en ex-narkoman inn i en metalldrakt. Ja, en ex-narkoman inn i en metalldrakt. Det har blitt gjort på film, og alle av meg har sett dette her. Kenny, hva du har kommet med? Jeg har Chris Hemsworth. Alle i verden visste ikke hvem Thor var før Chris Hemsworth fikk den rollen, men nå vet alle hvem Thor er, og skuespilleren. Dette var filmen hvor han egentlig slo gjennom, så for veldig mange, og hver en dame vet til og med hvem Thor er. Det vet jeg også. Hei, hei. Ok, Jostein. Ja, jeg har valgt Chris Evans, som da spiller rollen som Captain America. Og det er fordi jeg synes han på mesterlig vis klarer å få alle til å forstå hva som er badass med en character som du på overflate skulle tro kanskje var litt sånn goody-two-shoes kjedelig. Men når du ser han på film, så er du overbevist. Ok. Mm. Da er det åpnet. Det er Captain America, Iron Man og Thor. Er det noen som starter ballet? Han er goody two-shoes enda. Og den karakteren er for all del en bra karakter, men den kan bli spilt av nesten alle, synes jeg. Hvis du hadde plassert Channing Tatum inni den der, det hadde ikke vært dårligere på noen plan. Det er gøy, hvis den kunne bytte rett ut. Og det samme med den, den kunne du bytte ut med Jeremy Piven. At det var festligere... Ikke hvem Jeremy Piven er. Entourage. Jeg er ikke helt enig med den. Jeg ser Chris Evans er en fantastisk bra casting i Captain America. Han gjorde seg såpass bemerket i en dårlig film, Fantastic Four, at han ble omkastet, selv om han allerede har vært en superhelt, og satt inn i Captain America, som var den filmen jeg hadde minst lyst til å se av alle, men... som faktisk ble en god film, på grunn av Chris Evans. Så Chris Evans er et veldig godt valg. Jeg føler det kommer et menn her nå. Nei, ingen menn. Oi, ok. Det er en kjempebra casting. Ok, men bare hjelper Jostein. Skal vi se, har jeg noe? Captain America er bra. Hemsworth spiller jo... jeg liker han veldig godt i Thor 2. Jeg synes han var litt anonym i den første. Han spiller jo Thor. Og han klarer mesterlig vis å være litt norrøn, kul... alt dette greiene her. Han gjør en veldig god rolle som Thor. Altså, Chris Hemsworth har stemmen. Han har utseende. Det er selvfølgelig... Han har utseende. Ja. Det er fint. Det er fint det. Han ser mer Thor ut enn cartoon Thor. Mr. Dreamy. Han er jo en hunk. Stemmen, og han kan acte. Og det har vist... skuespiller. Ja, etter han fikk den jobben der, så har han fått masse jobb. All slags ting. Han har til og med vært vakker sekretær i Ghostbusters. Ja, han har også en ganske artig birolle i Road Trip, den nye Road Trip-filmen, som jeg likte veldig godt. Ja. Så,
Men jeg mener veldig seriøst, begge deres karakterer kan byttes ut med skuespillere, kanskje til og med forbedres med andre skuespillere. Jeg klarer ikke tenke på noe som minner om en bedre Thor. Sånn sett er vel Thor den mest, altså hvis du skal tale på den måten, så kan du jo si at den som er minst viktig for Marvel-universet akkurat nå er jo Thor. Ja, men, for all det. Men, ingen betydning, han er en kjempecasting for det. Ja, en kjempecasting, jeg er helt enig. Jeg synes det er bra. Jo, Stein, må for deg noe. Men hva er det som er vanskeligst å bringe inn i vårt årtusen på kinolærretet? Vi har sett fantasyfigurer før, alle av Thor i Ringenes Herre-filmerne. Han minner mye om det du kan se i de filmerne. Vi har sett milliardærer med gadgets før, som er litt sånn... Nå klarte jo selvfølgelig Robert Downey Jr. å gjøre... tilføre sin egen brand av humor og sånn, selv om han basically er bare samme rollefiguren som han spilte i den Kiss Kiss Bang Bang. Fantastisk bra film for øvrig. Ja, bra film. Redda og robot. Han spiller nesten bare den samme personen som han gjør der. Men han er ikke, han er bare sånn. Ja, han er sånn. Men så har du Chris Evans. Captain America er jo, han virker som en character som er ekstremt vanskelig å få inn i vårt århundre, på samme måte som DC sliter jo med å gjøre det samme med Superman. De får det ikke til. Men her har de da funnet en fyr som klarer å... Han er Captain America. Han har fysikaliteten, han har liksom mimikken, men han har også det der at du, når du ser han, så er du trygg på han. Han er en naturlig leder, han er en person som du kan... Når du ser han, så føler du deg trygg på han. Han er veldig god til å være den der prinsippfaste good guyen. Samtidig så får han sjanse til å være i noen utrolig bra koreograferte action-scener der han får demonstrere hvor god han er fysisk også som skuespiller. Han har den der evnen til å liksom selge kampscener veldig bra. Det synes jeg du ser spesielt godt i Winter Soldier, som er noen av de beste action-scenene jeg har sett i moderne film, egentlig. Men det der kunne for eksempel Channing Tatum også gjort akkurat like mye. Det eneste er at han måtte bygge ned kroppen litt, og så bygde han opp igjen i origin-story. Jeg vil si Chris Evans, og det som gjør Chris Evans så bra i den castingen, er rett og slett at han klarer å spille litt naiv samtidig som han er besluttsom. Og det tror jeg ikke Channing Tatum hadde klart. Han hadde blitt naiv gjennom hele filmen. Chris Evans er sånn som Superman burde vært i DC's filmer. Han er akkurat sånn som det. Han er goody two-shoes. Det som du sier, det er løy. Altså, Channing Tatum har vist at han har spilt all slags roller og lykkes med det. Det har ikke Chris Evans. Han har spilt Pretty Boy i masse forskjellige roller. Han har det. Altså, han kunne glatt ha spilt ut hele Chris Evans. Nei, han er ikke som Captain America. Jeg føler det er en casting som... Nei, det er et eller annet med, for det... Channing Tatum hadde blitt for Pretty Boy til det hadde blitt for mye glimt i øyet, rett og slett. Nei, det er helt uenig. Jeg tror ikke jeg hadde kjøpt Channing Tatum som den nerden som ble en superhelt på en måte som Captain America er. Han hadde startet som Captain America på en måte. Han hadde ikke fått den reisen som han hadde i første filmen i Captain America. Uavhengig av det, så ingen kunne spille Thor, og ikke en dame hadde visst hvem Thor var hvis det ikke var for Chris Hemsworth. Hadde ikke vært for sixpacken, det er helt sant. Ikke for sixpacken. Han ser ut som Gud, han høres ut som Gud, han spiller som en Gud, han er Gud. Ja, men det er veldig sansen for han, jeg. Og det som er problemet her, altså, for å liksom forklare spillet mitt akkurat denne runden her, så er det vanskelig å snakke ned gode skuespillere i favorittroller. Ja. Og det er det som gjør det så vanskelig. Men du må koke ned et eller annet, sant? Altså, sånn så Iron Man også, altså han trenger å bli spilt av en som kan være litt arrogante, har en del kjern, litt funny. Egentlig, hva for han så helst, noenlunde good-looking stand-up-komiker, kunne gått veldig bra inn i den rollen der. Eller Tom Cruise, eller Leo, eller Hugh Jackman, alle de hadde vært en veldig bra Iron Man. Jeg tror Leonardo DiCaprio kunne vært en bra Iron Man, men jeg tror han eller Robert Downey Jr. Men du, jeg er ikke helt med på at det bare Chris Hemsworth kunne vært Thor, for når jeg ser for eksempel Carl Urban i Ringenes Herre-filmerne, så er det mange likheter der, med både væremåten og stemmen og fysikken. Hvem er han, sier du? Carl Urban fra Dread. Dread, ja, bra. Jeg tror Chris Hemsworth hadde vært en bedre en Chris Hemsworth er nok en bedre Urban kunne vært en bra Thor, men det hadde blitt en mer seriøs variant av han. Ja. Altså, greia er vel enkelt at Chris Hemsworth er den perfekte Thor.
Men Thor er jo en person som er ferdig satt. Han er ferdig utviklet. Thor er Thor. Og det er det som på en måte gjør, gjør Chris Hemsworth så bra i rollen. Robert Downey Jr., han har det litt vanskeligere i sin rolle. Han må starte som da en tøysete milliardær som koser seg med damer og alt mulig, får en feil opplevelse og starter på en måte Iron Man-konseptet, får angst, begynner å få alkoholproblemer. Altså, han har utviklet seg gjennom altså filmene. Han har utviklet seg gjennom tidene, gjennom Avengers. Han har vist at han er ikke den tøysete krabaten som han var i starten. Nå skal han på en måte være den seriøse, og det klarer Robert Downey Jr. å spille. Det er derfor jeg synes han gjør en såpass god casting. Jeg mener at, at Chris Evans er så, virker så naturlig i den rollen, at han får det til å virke enklere enn det det faktisk er. Og det gjør at du resonerer på den måten som du gjør, at hvem som helst kunne spilt han. For det er han er som hånd i hanske i den drakta der. Og hvis du tenker på hvor... For han har en god skredder, ikke noe? Hvis du tenker på hvor ridiculous et sånt kostyme egentlig er, han går kledd som et amerikansk flagg. Ja, og det du tenker ikke et sekund på at det ser teit ut. Han klarer å bære det, og det han også klarer å si at det ikke er bra skuespill av Chris Evans, han nå har en vanvittig rolleutvikling i de to filmene han har vært med i. Mm. En vanvittig, og det har han klart. Og jeg tror ikke Channing Tatum hadde klart og så spilt den utviklingen som han har nå skal. Han har gjort mye mer enn Chris Evans har gjort på skuespillet. Han har spilt fra romersoldat Til russiske, til komikere. Ja, men hvem er du husker igjen av disse superheltene? Ikke Channing Tatum, altså. Ikke Chris Evans, for Guds skyld. Chris Evans, hvis de tre går på gata, så kommer de til å si Thor, og så to av kompisene hans. Det er det folk kommer til å si. Men da har de ikke sett mye tegn. Jeg kommer til å si en kjenner igjen Chris Evans. Ja, men du er nerd. Jeg er nerd, og han er nerd. Men nå snakker jeg om vanlige dødelige. Det som gjør det så fint, han tar på seg den drakten, og det føles naturlig ut. Han er Captain America, rett og slett. Og jeg tror det er også på en måte å tenke på en recast hadde blitt helt feil. Jeg føler at han er godt castet, og det er jo det spørsmålet... Alle disse er godt castet. Godt castet. Men ikke alle er optimalt castet. Sånn, så. Jeg liker ikke å spille box office-kortet, men Winter Soldier... gjorde veldig bra på skjermene. Du må bare spille det kortet, for jeg har den dårligste superhelten av disse, men den beste castingen. Ja, nei, jeg skjønner argumentet ditt. Men jeg synes du snubler når du sier at hvem som helst kunne spilt de to andre. Ikke hvem som helst. Jeg kunne ikke spilt noen av dem. Jeg er ganske sikker på at folk hadde kjent igjen Robert Downey Jr. på gata. Altså. Ja. Jeg tror de hadde kjent litt før Chris Hemsworth. Selvfølgelig hadde... Han er forholdsvis kjent da. Altså. Det er en kar som hadde narkoproblemer, og de tok likevel og satsa hundrevis av millioner. Ja, men da hadde de gjort Mickey Rourke også. Ja, men det er jo ikke bra en wrestler. I Downey Juniors favor da, så kan du si at det er ingen som sier... Når de ser han på gata, så er det ingen som sier, det er han fra Ally McBeal. Du sier det er Iron Man. Det er Iron Man, ja. Men forskjellen er at du ser jo ikke han. Han går sånn liten blant folk, så kommer Thor gående over der. Så han ser du med en gang. Man-crush på Chris Hemsworth. Vi er alle enige om at han er en veldig pen mann, som får oss til å tvile på litt av hvert når vi ser han. Det er normale følelser du har. Han er en helt fabelaktig mann. Ja. Men som sagt, jeg føler rollene veldig godt satt. Det handler om med castinger er at du skal ha noen som passer inn i rollene. Den vanskeligste rollen tror jeg Chris Evans og Robert Downey Jr. Men det er ikke det som spørsmålet, det er beste casting. Det beste castingen, nettopp fordi at det er uprøvd mark. Du snakker Chris Evans har to filmer der han har vist utvikling i. Thor har vært Thor i begge filmerne. Robert Downey Jr. har fått lengre tid på seg. Han har brukt mer tid på å utvikle karakteren, og han har vist at han kan spille alle fasetterne. En annen ting med Thor som trekker litt ned for han er jo at broren hans egentlig stjeler showet når de to er i samme scene. Ja, Loke, det er ja, men det er fordi Loke egentlig er en enda bedre casting enn noen av disse. Det har ikke noe med min er dårlig. Han er jo dreamy. Han er jo dreamy. Ja. Men det er seriøst, han er den beste skuespilleren av alle disse fire. Ja. By far. Nei, vel, det er oi, oi, oi. Oi, oi. Ja, sinte Batman. Ja. Jeg satt så på han her. Han så så sint ut. Oi. Det er fordi han har en dårlig film. Det er fordi at vi snakker om Marvel nå, og ikke om DC. Jeg er ikke så sint i dag. Men sånn er det. Skjerp dere. Swear to me.
Ok, nå har jeg jo hørt det en stund her. Det ble faktisk ganske vanskelig etter hvert. Men den som vipper skåler her, det blir Lloyd sine uttalelser, som da kommer i alle retninger, sånn sett, av positivitet. Både her og der. Sådan. Så det jeg nødde opp med, det var faktisk uventet mange plusspoeng til Chris Evans. Wow. Så Chris Evans klarte å stikke av med denne her. Wow. Faktisk, i bakgrunn av en veldig god backing fra Lloyd. Ja, så det ble litt 2 mot 1, for Kenny hadde en veldig sterke med Toren der. Men dere to til sammen klarte å ta ut Victor til slutt, sånn at det ble Chris Evans som stakket med det. Men dette er jo alle tre veldig gode castinger. Ok, spørsmål 2, folkens. Beste Marvel-film til nå? Eller ever? For det er faktisk det samme. Ja, det er det. Ja, ok. Jostein, du får begynne på det. Ja, da har jeg valgt kanskje litt utradisjonelt valg, som er Guardians of the Galaxy fra 2014, som er regissert av James Gunn. Jeg valgte den fordi jeg synes den var et friskt pust på alle måter. Det er jo en greie med at den kom på rett tid og alt det der, men jeg synes den bare var liksom sånn en... Det åpner seg en hel verden som du ikke kjente til fra før. Og det er så sjelden det skjer på kino. Derfor. Den er grei. Da er det Kenny Boy. Ja, jeg har valgt Avengers. Blant annet fordi at det er en film som det var enorme krav, enorme forventninger til. Og de nailer det. Du har så mye tråder som du samler sammen. Så mange helter som skal få sett. Så mye som må fungere, og man sitter verdens beste eksempel på hvordan det går når du ikke får det til i Batman. Så dette er mye vanskeligere jobb enn noen andre filmer i historien omtrent å få til, og denne er best av alle. Den er best av alle. Lloyd? Ja, som starter kraftig. Jeg har jo valgt Captain America med Winter Soldier med Chris Evans som min film, rett og slett fordi at jeg føler det er en fantastisk bra film, uavhengig av sjanger, ikke bare av innenfor Marvel. Jeg synes det er den filmen som overrasker meg mest positivt. Jeg har sett den om igjen, og den er bygd opp på en litt annen måte enn de tradisjonelle Marvel-filmerne er akkurat nå. Jeg gleder meg til å forsvare den mot disse to bautene. Ja, den er grei. Da skal jeg få lov til å forsvare deg, for det begynner nå. Batman says go! Bare så ingen bruker dette som et argument mot noen av de andre kandidaterne. Alle filmerne slutter med at et stort skip krasjer ned i bakken. Så det er ikke noe argument mot noen av dem. For det er en svakhet til alle filmerne her. Men min har ikke laserstråler som skyter rett opp. Men det var en stund der alle Marvel-filmer sluttet på den måten. Så. Men nei, jeg bare... For meg, så når jeg ser Guardians of the Galaxy, så får det meg til å tenke på 70-tals sci-fi... coveret på sånn bok, paperback-cover og sånn, der du liksom fikk et vindu inn i en sånn fantastisk verden full av crazy aliens og farger og romskip. En enorm fantasirikdom. Så det virker så aldri ta slutt. Det er sånn utømmelig brønn av crazy greier i den filmen der. Og noe av det kommer jo selvfølgelig fra tegneseriene, men det er også liksom fra hodet til James Gunn da. Der han henter inn sin litt sånn B-film-aktige tankegang da, der han, du ser at han har en bakgrunn som ikke er en standard Hollywood. Og det er kult å se det sive inn i en Marvel-film, så du får en sånn der en blanding av de to tingene da. Til gjengjeld så synes jeg det er en et fremragende rollegalleri sånn, som er ekstremt minneverdig. Du blir introdusert til folk du aldri har sett før, helt nye characters alle sammen, og på slutten av filmen så digger du alle sammen. Filmen din er en artig nisjefilm a la Ant-Man. Det er akkurat det han er, og den vil aldri på noen plan kunne bli den beste. For det første så er det superhelter som de aller fleste ikke har hørt om, og de fleste av de er ikke super. Filmen er ganske løyen, men den er løyen en gang, for den går, altså den er en, du ler av at han går med Walkman, hører på 70-tallet hits. Du ler av den der gnageren med superpowers, og I Am Groot, og det løyer en gang. Min film, der er jeg nettopp sett om igjen den også,
Der ler jeg jevnt og trutt over hele veien, og for det er løgne ting som skjer. Det er et fantastisk samspill med karakterene. Og du har fight scenes, hvor du virkelig husker. Ingen rundt dette bordet trenger komme og huske, nei, påstå at de ikke husker når hulken slo til Thor, rett etter vi hadde ridd et kjempemonster og slått alle skurken, så ser han bare Thor, så bare gong! Ja, jeg husker også når hulken drar til det svære romvesen-greiene og smeller rett ned bakken, fordi han er alltid sur. Ja, og min film har skapt en fungerende hulk. De har lagt serier før, de har lagt crappy hulkfilmer. Men i denne filmen funket, han var rett castet, og han var kule, hulk et av de store høydepunkter. Til og med et av favoritt-quotes av mine er når Loke står og sier, «We have an army!» Og så svarer Iron Man, We've got a Hulk. Og det er sånne ting som dette her. Filmen er full av disse øyeblikker. Kampscener mellom Thor og Iron Man, hvor Captain America kommer, når murer hammeren og skjoldet. Boom! Det er bra å se. Denne filmen er full av sånne ting. Når det gjelder din, Captain America, det er en kjempefilm. Jeg koste meg skikkelig når jeg så den. Men den har ikke så mye ting som skal fungere. Den, de kan fortelle sin historie. Og det er en grei historie, du har en grei villain. Alt det der er bra og gøy, men han har ikke det ansvaret som min har. Han har ikke like mye kule karakterer. Han har et mindre interessant plott. Han har en litt sånn kjedelig villain. I han der Skull. Bucky. Ja. Bucky. Det har en stor rolle i. Og så har du, i min har du Loke, som kanskje er den beste villain i noen superheltfilm noen gang. Ja, altså Captain America handler jo om da Chris Evans som får et moralsk spørsmål. Egentlig, han, eller Captain America, han sliter med å finne plassen sin etter han er blitt frøsen opp av en tittals år med nedfrøsen, der han redder verden fra atombomber, eller en New York, jeg husker ikke hva by det var, men en by, og så det filmen egentlig kort og godt går er også å finne plassen sin. Han er en supersoldat, men det er egentlig ikke noe krig sånn sett å forholde seg til, før det da dukker opp noe spesielt. Det er jo da det viser seg at Hydra har infiltrert S.H.I.E.L.D., som har en veldig stor rolle i Avengers, og det ender jo egentlig opp med at han stopper hele Hydra i en stor forrykende sluttscene, og som da setter opp Avengers 2, som er for øvrig større enn Avengers 1 da, i format, så også sier at han ikke har et interessant plott, er vel litt å ta i. Han bygger jo egentlig opp til den neste storsatsingen etter Avengers. Det er veldig mye som skjer i den filmen der, og han har også satt opp litt mer jordnært. Det var det som gjorde meg så veldig glad i han. Det hadde passet fint i bokform til og med. Han, ut av sjangeren sin så finner du en superheltfilm som passer for normale mennesker, og med en charmerende, fantastisk skuespiller i Chris Evans. Han får sine venner som også fungerer utmerket bra. En ubrukt, jeg vet det, hun er Scarlett Johansson, som fungerer fantastisk bra, for endelig lov til å vise hvorfor hun er med i disse filmene her. Og samspillet mellom de to fungerer utmerket godt. Litt klosset igjen, han er litt gentleman, samtidig så han nærmer seg 100 år, utkyssa, det charmerer han, det gleder godt gjennom filmen, han varmer godt om hjertet. Avengers er en kjempebra film, det er en fantastisk bra film, men han bygger jo på alt det alle andre har lagt, ikke sant? Og han klarer det. Og han klarer det. Han gjør det. Han klarer å sy sammen alt det der, og fortelle en god historie. Du har en liten historie å fortelle, og den fungerer greit. En liten historie som setter opp hele universet. Det er litt sånn at grunnmuren ikke er viktig på et hus. Jeg skal si en ting om Avengers, og det er det at det er den beste filmen som Joss Whedon har laget. Men allikevel så har det en av mine sånne, skal vi si, peeves med Joss Whedon-filmer, at han har klart å holde seg i tøylene for det meste, men av og til så hører jeg stemmen til Joss Whedon gjennom rollefigurerne, og det plager meg alltid. Ja, han har sin egen måte å ha dialog på. Det irriterer meg. Plutselig når Iron Man sier et eller annet, nei, nå er det ikke Iron Man som snakker, nå er det Joss Whedon som har vært clever igjen. Ja, ja. Og det... Det er litt av det, men heldigvis det er det minste av det i noen av filmerne han har laget. Men sant, du må jo måle dette mot den andre, altså alle her er jo kule filmer. Ja. Men min har den beste villen. Du kan quote han, jeg har masse quotes i skallen bare. Du skal få den. Alle husker han. Det er den beste skurken. Ja, min har den beste samlingen av superhelter.
Ja, ja, min er ikke en superhelt film. Nei, han er så ikke. Jo, indirekte sier han det, de har bare og min er super, vanskeligst å lage. Størst skala, ja. Størst skala, og mest, som sagt, altså, det som er greia er at du har puttet alle favorittbåtene akkurat som en twist-påse. Ja. Og twist er fabelaktig godt. Men av og til så har jeg lyst på en Freya melkesjokolade, sant? På 200 gram. For det er det jeg har lyst på. Men for og det Avengers ja, kan bli litt møte. Men for dem du av og til vil ha det, så gjør ikke det til den beste sjokoladen. Ja. Men det er den. Freya melkesjokolade, ikke den beste sjokoladen nå. Nei, helnøtt er jo mye bedre. Helnøtt. Men det er jo... Men som sagt, altså, Avengers er, dette er jo, jeg sier jo, som å krangle mellom gode filmer er vanskelig. Men hva er det som gjør at de skiller seg ut? Captain America, altså første Captain America var en litt over middels film som Chris Evans løftet. Så kom Winter Soldier ut og viste at ikke bare er Captain America relevant. Det går an å lage en god story uten å ha alle superheltene samlet. Jeg er veldig glad for at du sier det, for det er en av grunnene til den blir veldig hauset opp, er fordi han hadde så lite å bli sammenlignet med. Han ble sammenlignet med en film som var sånn, litt sånn midt på treet, litt helt greit, og så kommer det en god en, og så blir alle, wow! Ja, ikke bare kommer det en god en, da kommer argumentet den beste ut derifra. Det var det som var så overraskende, for det at den har vokset på meg. Jeg likte den fantastisk godt første gang jeg så den, og jeg liker den enda den dag i dag når jeg ser den enda. For jeg synes at det er ekstremt mye detaljer som er lagt igjen. Det er gode fighting-scener, det er god filming, det er som... Altså, den har egentlig alt, men den er litt tonet ned, setter det litt nærmere, gjør det egentlig, for det meste i filmen, litt mer trangt. Samtidig som har en større budsjett. Men du skal ha beste Marvel-film. Du må ha humor. Ja, humor er da massevis i. Ja, ikke nærheten av det som er min film. Ja, litt mer avansert humor, kanskje. Skurken er dårligere. Alt er litt grann. Det er nok en litt tyngre film, ikke sant? Ja. Det vil jeg våge å påstå. Det er ikke, det er, men du kan fortsatt spise popcorn til henne. Altså, han er nok litt smartere enn Avengers. Nå skjer jeg inn. Nå må vi jo stå for det. Største svakheten med Winter Soldier, da, er... at bad guyen er veldig underutviklet, og du må kjenne han fra tegneserien for å skjønne hva som er dealen med han. Ja, ja han er, men er egentlig Bucky hovedfienden, eller er det Hydra? De burde ikke kalle filmen for The Winter Soldier. Nei, men jeg tror nok at det setter litt opp mot Civil War, tenker jeg, der Bucky har en større rolle som good guy eventuelt. Og du kan jo også si at de stjeler T-1000 og gjør mange av de samme triksene. Med The Winter Soldier-figuren. Ja. Han er en sånn ustoppelig killer som... Det er mye Terminator-aktig med han. Ja, og den scenen når de to slåss er noe av det beste action-scenen jeg har sett. Absolutt, kongescene. Men det jeg vil si om Guardians of the Galaxy er jo at dette var en film som klarte å... Som de nesten ikke fikk laget, og folk tenkte liksom at kan dette funke, og så skal de... Dette er en... Marvel Property som nesten ingen kjenner til, og så skal dette bli en suksess, liksom. Det er jo akkurat samme med Ant-Man, det er bare at dette er en litt dårligere Star Wars-film. Det er en sånn som hadde rett etter The Prequels. Jeg vil si at det er en ny type Star Wars. Dette her er noe de kan bygge et univers ut av. Det de hadde felles med Star Wars, det er at her også skal de redde en planet som ingen bryr seg om egentlig, av karakterene ingen bor på. Ja. Så det har de felles. Altså for å snakke litt om Guardians of the Galaxy, for det har jeg ikke gjort det enda. Det er min nummer to film, der da Avengers er nummer tre. Ja. Og filmen, men mot det folk flest tenkte når de så filmen, at det var en røyskatt med rakettegreier, og det var i rom og alt mulig sånn, så det der, at det virket litt sært. Så traff det meg på alle kanalene. Ja, det traff meg også. Og når jeg så den filmen, jeg elsker han. Jeg elsker filmen. Og James Gunn var for meg en ny regissør som jeg ikke hadde hørt om. Han klarer å lage karakterer, han gjør deg interessert genuint. Altså, det er når du har et skuespillergalleri på 5 personer, og du blir kjent med alle gjennom filmen. Da gjør det jagge meg en god jobb, altså. Og du ender opp med å føle noe for alle. Ja, føler noe for alle. Til og med, du ender opp med å føle noe for et digert vandrende tre, for en psykopatisk røyskatt. Ja. Men han ser jo ikke bra ut, den røyskatten. Han ser soldater ut. Han har dessverre ikke det samme budsjettet som filmen som var too big to fail, på en måte. Men hvis jeg skal si noe negativt om Guardians of the Galaxy, og det er vanskelig for meg, altså. Skurken, er det det? Nei, det er ikke skurken. Jeg synes det egentlig, for det settes godt opp mot, egentlig så er jo det en film som bygger veldig på Infinity Stones. Ja, de fortsetter jo rett fra Avengers. Ja, og det
i den filmen så passer det mot da Avengers 2, som jeg følte det ble litt trødd inn i. Mm. Men det som jeg opplevde med filmen, det var det at James Gunn er litt fersk. Litt grann fersk, jeg føler kanskje klipping, og litt grann rå til tider. Han er fersk på sånne store filmer. Store filmer, og det, ja. Og det jeg tror det er at når han får lov nå å lage Guardians of the Galaxy 2, så vil det være vekke. Så jeg gleder meg sånn til å se toen. Men det er det eneste nitpikkeri jeg kan finne på den filmen, for meg er det nesten flawless. Filmen gjorde jo han hovedpersonen til stjerne da. Ja, det er, du ser, og Chris Pratt klarer jo å gjøre gråsten om til gull, men det her Chris var jo Pratt, gull. Kjempeflink, men det er så, altså, selve plottet er ganske uinteressant i den filmen, der skjedde jeg meg litt, og det er ikke veldig interessant om de har den ballen, alle vil ha den ballen. Jeg visste jeg var solgt på den filmen, med en gang de reiser til den der asteroiden som er en fucking hodeskalle ja, i verdensrommet, da tenkte jeg bare, på dette her. Når de er ute i space, han skal redde henne, der grønne dame, og så begynner huden å ramle fra henne og alt sånt. Det er kaldt i rommet. Så går de inn i skipet, og så er huden gutt igjen. Ja. Da er alt bare bra, selv om ansiktet faktisk ramler av. Nei, det er bare is legger seg ut på, det er sånn det er når det er ute. Altså, folk kan leve opp til 10 minutter. Det må være en spesiell space dette foregår i. Altså, tingene er at folk tror de eksploderer når de kommer ut i rommet. Ja. Og skurken i din film er den klart svageste skurken. Ja, altså, Thanos, han bare svever rundt, men han andre, han... Hva han gjør egentlig? Men samtidig, han er helt uinteressant. Han er bare sånn onde ego, ferdig. Ja, jeg har sånn komplette karakter, Loke, du vet egentlig ikke helt hva han egentlig er. Det er jo Thanos som er hovedskurken i Avengers O, det har jeg jo for øvrig... Han gjør jo ingen nytt i noen av filmene. Han er jo hovedskurken her, Dette er kanskje ikke helt fair mot Avengers, men Agents of S.H.I.E.L.D.-serien har på en måte ødelagt litt av slutten på Avengers-filmen. Når han der Coulson ikke egentlig er død. Nei, han er jo egentlig ikke. Grunnen til Avengers Assemble var jo egentlig lureri i den forstand. Og det er disse greiene at Avengers er en kjempe blockbuster av en film som fungerer knallbra. Men tingen er det at det er satt opp. Det er, her kommer du inn til duk og dekker bort. Der er pizza, der er kylling. Det er ingenting å dekke. Det er vist i alle andre sånne filmer. Det er til og med helnøtt som du elsker så godt. Min står film... på bordet fra før av. Og så er det bare å sette deg i blenderen. Det er ikke bare å sette deg. Det er akkurat det de ikke gjør på toen, og det er akkurat det de ikke gjør på Batman og Superman. Nei, men på toen så gjorde min film er VM-finalen. Din er semifinalen, og din er gruppespillet. Du må vinne semifinalen for å gå i finalen, vet du. Det som Guardians of the Galaxy fikk folk til å innse, fikk som studio executives til å innse, og var liksom, holy crap, det går an å satse på noe helt nytt ja, nå. Ja, og det er sånt mitt nørde hjerte. Det er bra, men det gjør det ikke best. Det eneste det gjør er at vi slipper unna med å lage en billige CGI-gnager. CGI-gnager, den likte egentlig å være en av de beste. Ok. Batman. Husker han, det var en film som egentlig gikk på kino her nettopp. Ja, hva var det den handler om egentlig? Ja, men glem det. Det var noen som gjorde det. Jeg har landet her på en avgjørelse. Her har det smelt godt over bordet, rundt bordet. Ja. Men jeg har summert litt opp over deres dialoger etter frem, og ikke minst deres presentasjoner av ting, og hva som kom frem av salgsetninger her. Og det var, for meg så skilte det seg en ganske klart ut. For det var levert med mest person og mest forklaring i hva det var, og hvor stort det var. Det var Kenny med Avengers. Det var ren person som gjorde det. Veldig mye person her. Og det får skje en kredd. Det var veldig mye på that's the shit. The epic shit. Like. Store greier, og quotables, og det beste villain, og ja, det er liksom, de lander, de tikter om alle slags bokser som da gjør en Marvel-film god, ikke bare sånn film i seg selv, så den synes jeg var grei. Jeg slo bautaen en gang. Bautaen, skal jeg si, Marvel-bautaen. Den som har kommet med mest, hva kan du si, pondus her, det er faktisk Lloyd, han har slengt ut vanvittig mye kul informasjon, men ikke alltid nødvendigvis til din egen fordel. Nei, altså strategien var vel egentlig litt grann å bygge opp deres, for så å legge dem inn på toppen, men det funket ikke helt. Litt strategi også, men... Bold strategy. Bold strategy. Men du skal ha, du har kommet med veldig, veldig mye bra, men ikke alltid i din egen favor. Nei, men det var vanskelig. Altså, hvis jeg sier, altså, her har du, du sitter her og så koser deg med en slags snikksnakk, og det er klart det å krangle mellom hva som er best av det beste. Det er for meg ganske vanskelig. Nå er det på tide med hurtig kamp, folkens. Så nå gjelder det å bare spisse alle hjernecellene. Det er da 1-1. Jose har 1 poeng, og Kenny har 1 poeng. Mm-hmm. Og samtlige hurtig spørsmål her er da relatert til Marvel.
og superhelter. Oi. Så dette blir knallhardt, folkens. Er dere klar på dette galskapet? Jeg er klar. Ok, da gjelder det å være kjappe. Det vet dere, det er hurtigkamp. Så den som sier et sitt svar først får lov til å argumentere for det. Den begynner også argumentasjonen. Ok. Beste tolkning gjort på lærrettet av karakteren Spider-Man. Andrew Garfield. Den andre. Tobey Maguire. Tobey Maguire. Da begynner du med Andrew Garfield. Ja. Så de filmene er jo ikke dugende som til syvende og sist. De har utrolig mange svakheter, men jeg synes at Tobey Maguire ble en anelse for emo for meg i de filmene der han spilte Spider-Man. Så Andrew Garfield vinner litt på sånn på walkover nesten for det. Ok, det var det. Ja. De har veldig korte tider. Ja, ja, ja. Ok, Kenny. Tobey Maguire var den beste Peter Parker av de begge. Han er en bedre skuespiller. Han ser styggere ut. Han ser, du er mer troverdig som en nerd som må ta på seg en hette for å se bedre ut. Ja, det er faktisk et godt poeng med på med hette og nerd. Det er faktoren. Så den, du skal få det på den, Kenny. 2-1. Ok. Så kommer et veldig, veldig snodig spørsmål her. Så nå er det i hvert fall bare å prøve å tenke at dere kan dra frem ifra superheltuniversen her. Hva for en superhelt kan stoppe en psykotisk hulk? Er det et alternativ å si ingen? Nei. Okay. Du må ta en eller annen. Da er det Superman. Kenny? Jeg kan forklare hvorfor jeg ville si ingen, hvis du vil, etterpå. For han heter Cumberbatch. Doctor Strange. Doctor Strange. Her kan vi blande DC og Marvel, sant? Ja, ja, ja. Det er bare superhelt på generell basis. Så kjør på, ja, Superman. Superman er jo, så vidt jeg kan se, den eneste som har en sjans. Fordi han har styrke som er liksom, helt i toppskikt av hva superhelter har. Hulken er vel den eneste som kan matche han. Så det er ikke garantert at han vinner over Hulken, men han har en sjanse. Grunnen til at jeg sa ingen opprinnelig var fordi Hulken i teorien ikke har noe tak på hvor sterk han kan bli. Ifølge tegneserien så kan han bli, jo sintere han blir, jo sterkere blir han. Ok, Kenny? Dr. Strange åpner en dør til en dimensjon og rundt Hulk, og så lar han være der. Stoppet. Det kan Superman også gjøre med å putte han inn i The Phantom Zone. Men fair play. Ok, denne her skal jeg da lene meg inn på Lloyd på, for han kan med som superhelter mye mer enn meg. Ja, altså, så det her er det annet her. Du har Superman der, ja. Og du har Dr. Strange der. Dr. Strange kan stoppe Superman. Hulk. Hulk. Ja, Hulk. Det samme kan Superman for øvrig. Det er prøvd i og med at ja, han kan bli så sint som bare mulig, men Superman er for øvrig raskere. Og det kommer litt an på, si hvis du treffer Red Hulk etter Planet Hulk, så har til og med Superman et problem, for da er han på det ultimat sinte. Ja. Men for, utenfor argumentene dine, utenfor argumentene, så føler jeg det at Jostein kom med litt mer info. Det var litt sånn klass, sånn er det, ferdig diskutert. Der er, så jeg må helle meg mot Det er greit, da stoler jeg på eksperten her. Da er det 2-2. 2-2. Jeg er fornøyd med det. Ok. Enda veldig snodig spørsmål. Hva for en superhelt, DC eller Marvel, kunne Christopher Joner ha spilt? Scarecrow. Teller skurker? Ja, egentlig ikke. Det er superhelt. Superhelt. Okay. Superhelt. Det er stille i studio her. Preacher, kanskje. For det, jeg kom ikke på noen sånne good guys han kunne spilt, men Preacher er vel en av de, kanskje. Groot. I am Groot. Jeg er Groot. Ok, du begynner med Preacher. Nei, det er jo en, jeg føler det er jo en veldig mørk serie fra DC, der
Som kanskje passer det litt den type filmer som Joner pleier å spille i, som en type dramafilmer og den slags ting. Jeg har egentlig ikke noe sånn god argumentasjon for det. Han er en ekstremt vanskelig person å plassere inn i en tegneserie, men Preacher har en sånn veldig gritty greie som gående som jeg tror han hadde passet inn i. Ja, ok, ja. Kenny? Jeg ville egentlig ikke hatt han i superhelt-universet, men han ble best gjemt inni Groot. Hvis du gjør han voice-converter, slipper du å ha stemmen heller i det hele. Ja, nei, jeg er ikke sur hvis du vinner nå. Nei, jeg har min tanke, men jeg skal spørre med Lloyd igjen da. Ute på argumentene, hva synes du? Ute på argumentene? Det er litt vanskelig egentlig å svare på akkurat den der, for det var jo... litt om hva han hadde passet best som. Jeg er enig med Kenny i den forstand av at han passer godt som Groot, for da slipper du å se han med en word converter. Men det var ikke det som var spørsmålet. Spørsmålet var jo hva han hadde passet best i, og da kommer du med et forslag der han faktisk hadde var med. Så it's tough. jeg kan godt tape siden Preacher ikke er en superhelt da. Ja, men da gir jeg litt av Kenny. Ja, men det er grei. Hvis Preacher ikke er superhelt, da er det en grei. Det er en DC-tegneserie, men... Ja, det er ikke superhelt. Men da er det avklart, for det visste ikke jeg, så det var godt vi har fått avklaringer her. Merkeligste kampen ever. Jeg synes han var et morsomt svar, så da... Ok, da er det 3-2. Dette kan da bli avgjørende. Hvis ja. Kenny vinner denne her nå, så er det gjort. Sus safte seier i Marvel-Kinekampen. Det hadde vært tidens bomba. Ja. Ok, beste film... Der du har ordet super med. Superman the movie. Super 8. Ja. Superman the movie var den filmen som beviste at det gikk an å ta kildemateriale alvorlig og lage en tegneseriefilm som funket uten å gjøre det til en komedie à la 60-tals Batman. Ja, Kenny. Super 8 er en utrolig gøy eventyrfilm med ekte Spielberg-ånd av J.J. Abrams. Så det handler om unger og aliens og har egentlig alt. Superman er datert og holder ikke lenger mål. Ja, Lloyd, jeg må få høre meningen. Nei, av de to her. Av de to her, så hva var spørsmålet? Ute på argumentene da? Best med super i. Ja. Hvis vi skal ta det i tråd med Marvel. Ikke tråd med noen ting, kun i tråd med film. Jeg føler på en måte det jeg sier med her i dag, når det gjelder superhelter og sånne ting, så jeg må gjøre det litt spennende og smelle på Mr. Red igjen. Mr. Red igjen? Jeg føler Superman er et godt valg. Han var jo først ute med det. Så det er jo bøt. Det er grunnstein. Grunnstein i filmuniverset. Jeg er glad jeg ikke sa Supergirl. det her var vanskelig valg da. Men jeg kan også velge å gå inn på dette her med opprinnelse. De klarte faktisk å gå på kildematerialet og gjøre det om. Og det er den første Superman-filmen som er lagt egentlig. Der er faktisk tyngde i. Ja. Før det så går det som sagt ned på 60-tallet og Adam West og ja. Smack Power. Selv om det også er morsomt, men... Ja, men det er campy. Så det er bra, og det er bra skuespill. Altså, det er rett casting der også, skulle jeg ikke si. Ja. Ok, nå gjelder det å være kjappe på det siste spørsmålet her, som vi hadde som reservespørsmål, for det er nå da 3-3. Oh. Beste Marvel villain? Loki. Magneto. Ja, ok. Loke, Kenny? Loke er karismatisk. Du vet aldri helt hvor du har han. Han er utrolig bra spilt. Han kan være på alle sitt lag. Han har magiske kommentarer. Han blir slått ned på en måte som ingen andre superskurker har blitt. Ja, just det. Ja, Magneto er jo en skurk som på en måte har litt sånn nyanser av... Han er ikke nødvendigvis ond. Han gjør veldig onde ting av og til. Men han får deg til å forstå hvorfor han gjør det. Når han snakker om... Han sier liksom at menneskene, de kan ikke akseptere oss. De kommer aldri til å akseptere oss helt. Så vi er nødt til å gjøre dette her. Vi er nødt til å drepe alle menneskene. Og da tenker du på, ja, ok, ja, jeg har et lite poeng der. Ok, ja. Det her er da den siste kampen. Så da får dere lov til å ta en liten kommentar hver tilbake om det som er sagt. Så Kenny... Magneto er litt grann forglemmelig. Alle vet hvem Loki er, alle husker Loki. Han er mest memorable.
Ok, Jostein? Ja, Loke er en veldig underholdende skurk, men samtidig så er han jo en sånn arketype som vi har sett før, fordi han er fra norrøn mytologi, så mange andre karakterer har tatt elementer av han fra før, for eksempel i den filmen The Mask og sånn, så blir liksom den narre guden har vi sett før på en måte, så han er ikke helt ny. Ok, that's it and that's that. Det landet her, Lloyd. Jesus, jeg... Hva synes du? Du har en tøff jobb nå, altså. Jeg håper ikke jeg skal avgjøre dette her. Jeg får nesten dårlig samvittighet av å argumentere mot noe. Nei, det var ikke den enkleste dette her, det var det ikke. Men i antall poeng så var det en vinner. Så hvis jeg må ta det på det, og ikke vekta hver poeng på seg selv på en måte. Og da ble det Kenny. Kenny hadde mest å si i poenger i forhold til ting. Yes! Grattis! Yes! Så Kenny P har vunnet Marvel-kinokampen her mot superheltfantastene. Oh my god. Jeg er så beæret av det hele. Jeg får lov å snakke om superhelter, men ikke to mastodonter. Jeg tror det har med å gjøre at du kan være litt mer spontan. Vi er kanskje for nørdete. Ja, det blir det sånn, oi, jo, men vi må jo regne med at ja, det der, så... jeg tror det er derfor. Vi må regne, oi, jo, vi må huske hvor mye han klarer å løfte av den brua og alt det greiene der. Altså, det er så for meg, jeg følte jeg kunne ikke gripe inn akkurat der, for den debatten jeg har hatt før, Loke mot Magneto, og da valgte jo jeg Magneto, så jeg vant med for øvrig, i den forrige kinokampen, så jeg følte det virkelig ikke var min... Og jeg brukte de samme argumentene som du gjorde. Ja. Gjort. Helge Folkens, vi har kåret en vinner, og det ble Kenny P. Helt insane. Kenny er en verdig vinner. Ta en liten klapp for det. Fantastisk innsats av alle i studio i dag, det må jeg si. Absolutt. Veldig bra. Som vanlig, folkens, abonner på YouTube og Facebook, og hele gjengen, kommenter som gallene, hvem synes dere var best. Kommer meningen deres, vi vil ha dem. Lloyd med en L for øvrig. Lloyd, nei, nevn for øvrig. Ok, people, vi er tilbake for dere andre ord av det med kinokamp. Until next time, bye.